La oss se på noen regneeksempler. Vi skal gjøre 42 kilometer om til meter. Da synes jeg det er veldig greit å bruke den tabellen for omregning av lengder, som en så i den forrige videoen om lengder. Og vi skal gjøre 42 kilometer om til meter. Da kan vi se i tabellen at 1 kilometer, det er det samme som 1000 meter. Så hvis vi skriver det, oppgave A, her ser vi at 1 kilometer er lik 1000 meter. Og, men vi skulle ha 42 kilometer, ja vel, men da kan vi gange med 42 på begge sider. Så jeg tar 42 ganger 1 kilometer. Det er lik 42 ganger 1000 meter. Det er gange med 42 på begge sider. Og da får jeg 42 kilometer er lik 42.000 meter. Tilsvarende kan vi se i oppgave B. Oppgave B. 42 decimeter. Det skal vi regne om til meter. Ok, da ser vi at i tabellen så står det at 1 decimeter, det er det samme som 0,1 meter. Da kan vi skrive opp det. Vi skal gå fra decimeter til meter. 1 decimeter er lik 0,1 meter. Igjen så kan vi gange med 42 på begge sider. Og da får vi 42 decimeter er lik 4,2 meter. Se oppgaven. 1 nanometer fra tabellen. Nei, nano, mikrometer mener jeg. 1 mikrometer, det er det samme som 0,00001 meter. 0, altså 5 nuller, altså et tall som jeg skrev opp. Vi ganger med 42 på begge sider. Og får 42 mikrometer er lik 0,000042 meter. Så den teknikken kan den brukes i veldig mange tilfeller når den skal regne om. Det går selvfølgelig an å regne om raskere i huet i noen tilfeller. Men hvis en er litt usikker på hvordan en kan gjøre det, så setter en opp en enhet, og den enheten den skal regne fra, og så lik, og så hvor mye det er i den andre enheten den skal regne til, og bruke fremgangsmåten som akkurat er vist. Skal vi se et annet eksempel. Gjør om til decimeter. Vi skal senere se om volym, at 1 liter er det samme som 1 kubikk decimeter. Skal forklare det i en annen video, men ofte så har vi da, hvis vi skal regne ut hvor mange liter det er snakk om, så må vi regne om avstander vi har målt til decimeter. Så det er tilsvarende regning som forrige oppgave, 34 millimeter til decimeter. Så vi starter med å finne 1 millimeter, for det er jo det vi skal regne fra. 1 millimeter, det har vi her. Vi skal regne det om til decimeter. Da ser vi at 1 millimeter er det samme som 0,01 decimeter. Så da skriver vi det opp. Og da får vi 1 millimeter er lik 0,01 decimeter. Nå skal vi finne ut hvor mye er 34 millimeter. Ja, da er det bare gange med 34 på begge sider. Og da får vi 34 millimeter er lik 0,34 decimeter. 50 meter. Da har vi det, setter vi den her. 50 meter er lik, nei, vi starter med 1 meter. Så vi skriver her 1 meter er lik. Vi skal regne om til decimeter. Da ser vi at 1 meter er 10 decimeter. Da skriver vi det her. Og nå skal vi finne ut av hvor mange decimeter 50 meter er. Da ganger vi 50 på begge sider.
Da får jeg 50 meter er lik 50 ganger 10 er lik 500. Ja, det så ut som et 6-tall, men prøver igjen. 500 decimeter. Så hva med den siste oppgaven, 3 fot? Hvor mange decimeter er 3 fot? Det er jo egentlig ikke pensum å kunne det i matematikk 1P i hvert fall. Men det kan være artig å finne ut av det alligevel. Vi kan sjekke på nettet, og så lete oss frem til det. 3 fot i decimeter. Hvis vi går på nettet, så ser vi at vi kan søke etter 3 foot in DM. Og da vil den tolke det som det vi mener, nemlig at den regner ut 3 fot, eller på engelsk, 3 feet, er 9,14400 decimeter. Og så har den svaret. Men la oss se, hvis vi regner om fra fot til meter, det kan være greit å vite hvor mange fot det er i en meter. Så skal vi se om vi kan få svaret sånn som den andre måten å regne på. Hvis jeg søker på en fot, one foot in M, da vil den tolke det riktig. Da ser vi at en fot er 0,3048 meter. Og her har jeg fått skrevet det. En fot er lik 0,3048 meter. Vi skal vite hvor mye tre fot er i decimeter. Da kan vi skrive, vi kan gange begge sider med 3. Da får vi 3 fot. Og så kan vi gange 0,3048 med 3. Og da får vi at det er 0,9144 meter. Og vi så i start at hvis vi regner oss fra meter til decimeter, så er det som å gange meter, eller det tallet foran meter med 10, og så skriver decimeter bak. Og da får vi 9,144 decimeter. Sånn.